Hei og velkommen til Skeiv Dagsorden. Dette er podcasten hvor Thea og Mariann fra Senter for Likestilling prater om aktuelle skeive saker. Let's talk about us, baby. Let's talk about you and me. Let's talk about all the good things and the bad things that may be. Let's talk about gender for sexual and cultural treat. Ja, takk. Hørte det som jeg spola? Ja, det gjorde det. Veldig, veldig bra, veldig bra. Ja, hei Thea. Hei Mariann. I dag skal vi prate litt om oss selv. Endelig. Ja, det har vi håpet på at noen skulle spørre oss om. Ja. Og det har noen gjort. Vi kan jo kanskje starte med å fortelle litt om hva disse senterne er, for det ikke bare vi som et senter for likestilling i dette landet. Det nemlig så mange som 4, og så det et femte som i gjære nå. Og det ligger et på Hamar, og så det et på Steigen, eller Steinkjær. Begge. Dette må vi huske. Ja. Ja, det ligger jo et på Hamar, som du sier, likestillingssenteret. Og så det kun likestillingssenter som har kontorer både i Steinkjær og på Steigen. Ja. Eller i Steigen. Jeg så dårlig på sånn på i. Ja, ja, ja. Jeg skal flytte til Hamar. Jeg skal flytte til Søgne. Det på eller i Søgne? I Søgne. Det gikk mening for meg, men greit. Ja. Og så det Reform, som et ressurssenter for menn. Og så det oss. Her nede i Agder. Vi hører jo til på Universitetet i Agder. Og som du sier, så det jo flere likestillingssenter, og der jo vi så heldige at vi jobber jo selvfølgelig med mye av de samme tingene. Vi ønsker jo det samme på samfunnet vårt. Mm. Så vi har jo noen gode samarbeid med de iblant. Og Senter for likestilling i Agder, det gir jo mening at det Agder-basert, altså at vi skal jobbe for likestilling i Agder-regionen, men det gjør jo ikke noe at noen utenfor Agder hører på denne podcasten, for eksempel. Nei, det bare veldig hyggelig. Og så jobber vi på kompetansenheten for kjønns- og seksualitetsmangfold, som en tongue twister av et navn. Ja, så når jeg ute og holder kurs innmellom, og skal si sånn, hei, jeg heter Thea Litschi, jeg jobber på kompetansenheten for kjønns- og seksualitetsmangfold ved Senter for likestilling på Universitetet i Agder, så det sånn. Og så man litt nervøs og litt sånn tungpustet fra før, og så blir det sånn. Jeg har begynt å merke det også. Jeg tror jeg jobber her et halvt år, ish. Vi må finne på et eller annet å si. Ja, for jeg tror vi har på en måte, når vi skal si hele den regla der, så føler jeg på mange måter at vi kanskje har det lengste, sånn, ja. Den lengste beskrivelsen av bare titler av hvor vi hører til og hva vi holder på med, på en måte. Ja. Så hvis det noen som har noe lengre nå, så gjerne gi oss beskjed om det, eller kommenter på vår Instagram. Og så på denne kompetansenheten da, så har vi for eksempel denne podcasten. Det jo en del av vår jobb å sitte her og skravle litt om skjeve ting. Og det gjør vi jo med glede. Det gjør vi med alle tingene da. Det ikke sånn at det bare podcasten som en glede. Men det jo noe av det morsomste med jobben vår da, selv om vi holder på med andre morsomme ting også. Men dette jo litt sånn, hva skal jeg si, low-key, hyggelig å sitte i studio og bare kjasse litt som what's new. Ja. Kan ikke du fortelle litt om hva kompetansenheten har gjort før? Fordi jeg har jo bare jobbet et halvt år, og du har jobbet 3. Og det vel så lenge som kompetansenheten har eksistert. Minus 1 år. Ja. Ja. Nei, jeg kan jo si litt som fra starten av, fordi, bare for å sette det litt sånn i kontekst. For Senter for likestilling har jo nå eksistert i 16 år, og så jo da den nevnte kompetansenheten en del av Senter for likestilling, som egentlig bare betyr at vi jobber med skeiv tematikk. Den ble opprettet i 2020 på bakgrunn av den skeives levekår i Agder, levekårsundersøkelsen gjort blant skeive her i vår region. Og funnene derfra var jo ganske nedslående, som det dessverre ofte i sånne levekårsundersøkelser. Så da var det noen politikere som tok initiativ til å opprette en kompetansenhet som skulle høre til Senter for likestilling. Og da var det da min tidligere kollega Eilandor Brennmo som ble ansatt først i 2020, og så kom jeg da året etter. Hovedoppgaven jo, sånn som du har vært inne på da, å spre kompetanse og kunnskap om skeiv tematikk og alt som hører til vår region. Og der har vi jo først og fremst fokusert på utdanningssektoren, men vi holder jo på med andre ting også. Så det liksom litt bakgrunnen i hvert fall. Og før jeg begynte så hadde jeg jo hørt om denne kompetansenheten. Fordi og du hadde hørt om meg også? Jeg hadde hørt om Thea. Fordi at Thea har skrevet en bok som heter Kjønns- og seksualitetsmangfold i skolen, en metodebok. Ja, ja. Helt riktig. Og den var, altså den var veldig god hjelp for meg som da jobbet i et kompetansehevende tiltak som skulle ut i skolene. Bare hyggelig. Takk. Og jeg vet også at mine kollegaer som jeg jobbet med før i Skeiv Ungdom, de satte også veldig pris på den boka. Kan du fortelle litt om den boka?
Ja, den boka, ja. Jeg begynte jo som sagt i 2021, og det var jo liksom i den verste pandemitida. Oh, throwback. Det er sånn, det har jeg nesten glemt hvor rart samfunnet var. Ja. Bare en liten fotnote der. Og det endte jo med da at vi, nå begynte jeg litt i feil hender da, men vi begynte i hvert fall på hjemmekontor i sånn oktober-november og satt hjemme i 2-3 måneder uten å treffe folk. Og min hovedoppgave fra starten av var jo å holde kurs på skoler, men alle skolene var jo stengt, og vi var på hjemmekontor, så det ble liksom ikke noe av. Så da den boka hadde jeg egentlig bare tenkt å være et sånt lite sånn informasjonshefte, men på grunn av pandemien da, og vi satt så mye hjemme og hadde tid, så ble det en bok til slutt. Og boka er tiltenkt lærere for å gi dem et verktøy til hvordan undervise om skjev tematikk i skolen, og den er da skrevet til ungdomsskole og videregående nivå. Så den første halvdelen av boka er litt sånn enkel teori, ja, en innføring i normkritisk pedagogikk, inkluderende språk, litt sånn om skjev historie og så videre, og så den andre halvdelen er konkrete undervisningsopplegg til nesten alle fag. Hvilke fag er det du ikke har det til da? Jeg synes det er ikke alle fag. Matte, fordi de som har hørt på podcasten vet at mattekunnskapene til meg og Marianne er litt under pari. Vi var faktisk på et møte med en forsker som skal forske på skjeve folk og matte. Ja. Eller skjeve folk i STEM da. Ja, ja, og vi er bare sånn, hva står i STEM for? Det var sånn, det var liksom der min kunnskap både begynte og sluttet. Science, Technology, Engineering and Mathematics. Wow, bra. Ja, jeg lærte meg det nå. Så ja, Matt, ja, han var jo veldig fin. Han skal vi snakke mer om siden, kjenner jeg. Matt Voigt. Han er førsteamanuensis på Clemson University in South Carolina. Mm. Jeg er jo ikke så veldig, hva skal jeg si, god til å skryte av meg selv, men akkurat den boka der, der kan jeg på en måte koste på meg å være litt stolt og skryte av meg selv, faktisk. Ja, den er veldig bra. Så jeg, du har lov til det. Og jeg er også veldig stolt og glad for at den finnes. Ja, takk. Men du begynte jo i oktober 2023. Yes. Og du heiv deg rundt, du. Ja da. Med en gang. For vi har jo hatt noe gående det siste halvåret, utenom podcasten. Ja. Så har vi jo hatt en arrangementsrekke. Kan du fortelle litt om det? Ja, vi har hatt en skjev arrangementsrekke. Det begynte jo egentlig med at jeg var litt sånn, kan vi lage noen skjeve arrangementer? Og så ble det du hadde lyst, og flere hadde lyst. Positiv. Og så fikk jeg et budsjett som jeg skulle gjøre alt innenfor, da. Og det var gøy. Jeg har jo aldri hatt penger til å gjøre noen ting som helst omtrent. Alt går liksom. Men her var det sånn, du får denne summen, og du kan gjøre hva du vil med det. Og så dro til hva jeg vil, da. Det må jo ha noe relevans. Og dro til Maldiven og koste seg. Ja. Da ble det 7 arrangementer, hvor det har vært, jeg vil si, veldig godt oppmøte, og man ser at det har kommet flere og flere. For den siste arrangementen vi hadde, der var det jo flest som kom, så det har på en måte vokst. Så det er veldig, veldig stas. Det begynte jo med filmvisning av Carol før jul, og så har det vært panelsamtale og filmvisning om konverteringsterapi, hvor vi viste filmen But I'm a Cheerleader, som er en av mine absolutt favorittfilmer i hele verden. Den burde alle se. Ja, den var funny, ass. Og den handler om konverteringsterapi. Og de to tingene går jo ofte ikke hånd i hånd, da. En morsom film om konverteringsterapi, men den er faktisk det, så jeg anbefaler den. Og så snakket vi og hadde et eminent panel etterpå. Ja, og så hadde vi en filmvisning av en kortfilm som heter Laying Fire, kunstfilm. Den fikk ikke du med deg da, du var syk du. Ja, jeg var syk. Ja. Så var det panelsamtale etterpå, eller kunstnersamtale etterpå. Så var det Adam Skjølberg som hadde stand-up og bokbad. Og så var det transsynlighetsdagen. Ja, og den har vi jo snakket om i en tidligere episode, og ja. Det var veldig bra. Ja, så det var også en del av arrangementsrekka. Så var det Marin Horshold. Var det Marin Horshold. Som viste filmen sin Hva er en kvinne? Den har vi vel også snakket om. Så var det teaterforestillingen Varm melk med honning. Som var jeg ble helt ødelagt av den forestillingen. Men in the best way, holdt jeg på å si. Jeg bare, jeg fikk så, den var så bra, og jeg ble så rørt, og den var morsom. Og så fikk jeg veldig sånn eksistensiell angst. Nei, hvorfor det? For jeg følte, jeg satt der sammen med Solveig, da, min partner, og hun begynte å gråte skikkelig. Og så tror jeg på en måte begge satt der og følte at vi så livene våre på scenen, på en måte. Ja. Fordi det var så mye gjenkjennbart i forestillingen. Og så begynner man å tenke sånn, herregud, livet går jo så fort, og nå må vi nyte det mens vi kan. Og ja, jeg bare, ja, det var skikkelig bra, liksom. Ja, det høres ut som at du følte deg representert, da.
Ja. Vi har jo snakket om representasjon i en tidligere episode. Fy faen, skrett meg, det er du på. Ja. Og det er jo det vi ønsker da gjennom denne arrangementsreka, er jo at folk skal kunne speile seg selv i det de ser på en scene. Eller... Et perfekt eksempel på det. Ja. Men du ble også ganske berørt. Ja. Og det var sånn, vi skulle opp på scenen etterpå og si tusen takk og gi gave og sånt til de som... Og så hadde det liksom... Jeg hadde akkurat sittet og grinet, så jeg var sånn, tusen takk for at... For at dere lot meg begynne å grine rett før jeg skulle på scenen. Det var fint. Men du klarte å snakke, da. Det var ikke sant. Nei. Ja, nei, men det har vært veldig, veldig gøy å jobbe med. Det har jo også vært mye jobb, da. Det er jo noe med å produsere masse arrangementer. Så, men det var en brak avslutning, vil jeg si. Creds til deg for å ha fått alt dette, og så litt til meg som har vært sånn, En sånn liten støtte ved siden. Vi har jo vært to, selv om det har vært jeg som har hatt hovedansvaret. Ja. Ja. Men creds til oss. Det var en gøy reise, slitsomt, men gøy. Ja. Og så tar vi jo en liten pause nå før vi eventuelt kjører i gang med neste arrangementsrekke på et eller annet ubestemt tidspunkt. Ja, for det må vi formidle til, ja, så det er ikke sånn vi bare kan lage det. Nei. Det hadde vært gøy da. Ting koster penger. Ja. Det er jo ikke sånn at vi bare har uendelig med penger. Jeg bare sånn, jeg bare fikk noen penger, jeg, og så fikk jeg gjøre dette. Og så har vi jo litt forskning gående. Los. Eller vi kan jo kanskje meddele at vi ikke er forskere. Ja. Ja. Vi initierer forskning. Sånn at vi har det på det rene. Ja. Så det som skjer da er at vi ønsker et tema belyst på en eller annen måte. Og så kontakter vi da forskere som kan gjøre forskningen for oss, og så hjelper vi til der vi kan da. Vi har jo vært med på noen intervjuer og sånne ting, så det er veldig, veldig spennende. Ja. Det er NORCE, tidligere Agderforskning, som jobber med oss på det forskningsprosjektet som handler om losplikten og skjev tematikk. Har du lyst til å si hva losplikten er? Nå sa jeg det, jeg så på deg at du hadde lyst til å stille meg det samme spørsmålet, så jeg kom deg for kjempe. Los står for likestilling i offentlig sektor, og det handler rett og slett om hvordan tjenesteutøvere jobber for likestilling og hindrer diskriminering. Det vil da si tjenestetilbud som omsorgssektoren, barnevern, skole, barnehage, alle disse offentlige sektorene da. Vi har i det prosjektet så titter vi litt på barnevern, rus og psykisk helse, barnehage og omsorgssektoren. For der har vi jo med oss vår kjære kollega Rasha Abdallah, som jobber med arbeidsliv på Senter for likestilling. Hun kan masse om dette her. Hun kan mye mer om los enn det vi kan. Ja. Så nå følte jeg meg litt sånn på bar bakke. Neida. Men kanskje vi skulle hatt en episode med Rasha på et tidspunkt. Ja, om vi kunne lagt frem rapporten og greier. Ja. Det var det. Ja. Så jeg er veldig spent egentlig på den rapporten, der vi undersøker hvordan, altså det er jo fra tjenesteyterne sin side da, vi snakker jo ikke med de som mottar tjenestene, altså skjeve klienter eller bruker eller barn i barnehage. Så det blir jo på en måte fra et ansatt perspektiv. Ja, ansatt perspektiv, og hvor mye kunnskap de har om losplikten. Og også kartlegge da hva de kan om kjønns- og seksualitetsmangfold, litt sånn generelt. Så jeg gleder meg skikkelig til å se rapporten i sin helhet, selv om vi jobber med den hver dag. Det er en veldig, veldig spennende prosess. Så ja, og så har vi en etter- og videreutdanning. Mm-hmm. Herre min, hvor mye vi holder på med. Ja. Den etter- og videreutdanningen heter kjønnsmangfold og seksuelt mangfold. Der lærer man om det. Så litt sånn, ja. Videre til neste sak. Nei, men det er i hvert fall to retninger innenfor den, og vi har det ansvar for den som går på undervisning. Og så er det en som er helserettet, folk som jobber innenfor helsesektoren og skal faktisk gi helsehjelp til folk da. Trengs det i Norge? Nei. Å vite mer om det? Veldig. Jo, det trengs. Ja, det trengs. Ja, det trengs. Og det har vært veldig gøy å være med på. Veldig fine studenter, i hvert fall på den retningen som vi hadde ansvar for da, og de studentene vi ble kjent med, som jobber, var flesteparten som jobber innenfor sosialt arbeid, og som ønsker mer kunnskap og kompetanse på hvordan møte skjeve klienter og pasienter og brukere. Så det har vært veldig spennende da. Vi har undervist litt der, og det er jo på digitalt da. Så vi har jo fått snakket med studentene over Teams, og det har faktisk funket overraskende greit. Ja, jeg føler jeg har blitt kjent med det. Og så er det så bra at det er digitalt, fordi man kan jo, det er jo mange positive og negative sider med det, men det positive er jo at vi har studenter som dekker nesten hele landet. Veldig stolt av det tilbudet som vi da har sammen med seksologi, som hører til på campus i Grimstad,
hvor Silje Håvard er Silje Håvard Bolstad er den andre vitenskapelige ansvarlige på studiet. Og hen er jo bare helt sånn dritmorsom. Ja, dritmorsom, og så bare føler det er liksom ikke en ting Silje Håvard ikke kan, føler jeg. Hen er ganske kunnskapsrik og deler den kunnskapen på veldig morsomme måter. Ja, og så driver vi jo litt med kompetanseheving også, da. Ja, det er jo en stor del. Det er jo egentlig hovedoppgaven vår. Ja, men kompetanseheving kan jo skje på mange forskjellige måter. Ja, ja, altså jeg ser jo på denne podcasten også som en ganske sånn lettbeint kompetanseheving, hvis det er folk som ikke kan så mye om tematikken som hører på, da. Så alt vi gjør er jo med det i bakhodet. Men sånn, rent sånn direkte og konkret, så reiser vi jo for eksempel rundt på skoler og holder kurs for lærere. Vi møter ikke så mye elever. Og jeg synes jo som oftest at de lærerne vi møter er veldig sånn positive, mottakelige til det vi kommer med. Og føler det er behov for det. Ja, virkelig. Og så har vi jo noen fagdager innimellom. Vi hadde en sist nå i februar for de som jobber innenfor sosialt arbeid, innenfor Kristiansand kommune. Og de også er jo helt ærlige om at jeg trodde på en måte at alt var så fint og greit. Fint å få perspektiver på at det trengs å kunne noe om dette. Og liksom fange de blindsonene som man ofte har, da. Det er jo en stor del av jobben vår. Å kurse folk, og det er gøy, synes jeg. Ja, det er veldig gøy å kunne komme ut og prate med folk. Ikke bare oss som sitter her og kjaser. Vi kan ikke bare snakke om oss selv. Nei. Hadde det bare vært så vel. Vi bruker oss selv som eksempel, da, for at vi klarer ikke å la være. Nei, det er noe om oss må vi snikke inn overalt. Ja. Ja, er det noe mer vi holder på med, da? Jeg tenker kanskje vi kan komme litt innom, fordi vi ved Senter for likestilling jobber med mye forskjellige ting. Så ja. Kanskje vi kan komme litt sånn kjapt innom det. På Senter for likestilling så har vi jo folk som jobber med andre diskrimineringsgrunnlag også. Vi er på en måte basert under diskrimineringsloven. For diskriminering. Ja, mot den, loven for diskriminering. Vi vil at alle skal diskrimineres innenfor disse gruppene. Nei, det finnes jo noen diskrimineringsgrunnlag. Nå skal jeg ikke ramse opp alle de, men vi jobber i hvert fall med det skjeve, altså kjønnsidentitet, kjønnsuttrykk, seksuell orientering. Og så har vi rasisme og religion, seksuell trakassering, arbeidsliv og digital inkludering. Så innenfor de feltene så jobber man jo med forskjellige prosjekter. Vi kan jo kanskje ta Knut sitt. Knut Jagels. Ja, han har hatt en vandreutstilling som handler om digital inkludering, eller mangelen på det da. Ja. Hvordan det kan være vanskelig for noen grupper i samfunnet vårt å komme inn i den digitale sfæren. Og når samfunnet vårt er så bygget opp rundt det, så blir man jo diskriminert da, når man ikke kommer seg inn i den. Så den har fått bein å gå på, ja. Og det er jeg veldig glad for. Og så har vi jo Rasha som jobber på arbeidsliv, og der, vi nevnte jo henne litt i sted, og hun jobber også med LOS-prosjektet, så vi samarbeider jo på tvers av fagfeltene også. Og så har de utviklet en likestillingsmonitor, som er i tre deler. Jeg skal ikke gå inn i alt, for det har vi ikke tid til, men vi har laget en egen episode igjen. Men den er i hvert fall veldig spennende, og kan lese om det på vår hjemmeside, da, hvis man er interessert. Og den viser jo egentlig sånn hvordan det går med likestillingen i Agder, sammenlignet med Norge som helhet, på en måte. Man kan jo avsløre at det står dårligere til der, og gitt. Ja, det er jo større likestillingsutfordringer her enn andre steder i landet. Ja. Det er rett og slett, det er vel her det er verst. Ja, ja. På veldig mange ulike ting, i hvert fall. Ja. Og så har vi jo seksuell trakassering. Der er det jobbes det med en holdningskampanje rettet opp mot studenter nå. Ida Kjølsø jobber med den. Ja. Men name-dropper folk her, ja. Så det er jo veldig mye som foregår. Og det er veldig spennende å jobbe et sted hvor det er så mange kule folk, for det første, og også så masse viktige prosjekter. Jeg synes det er superspennende. Jeg hadde nesten ikke trodd at det fanns en sånn type jobb. Nei, altså vi er jo veldig privilegiert som får lov til å jobbe her, og jeg synes jeg er stolt av å jobbe på Senter for likestilling, som også hører til et universitet, fordi det er jo sykt mange flinke folk også overalt, ellers også på universitetet, som vi hekter oss på innimellom også. Så ja, jeg vil si at vi er veldig privilegierte og heldige som får lov til å jobbe her og jobbe med det vi gjør. Mm. Ja. Og så liker jeg å jobbe med deg da, Thea. Ja, ditt opp. Ja. Jeg drømte at du hadde skulle begynne i en annen jobb. Hæ? For noen netter siden, og jeg var sånn, nei! Vi mister Thea! Første mareritt ever. Ja. Jeg var det mareritt om bryllupet mitt, jeg nå. Ja. At jeg har glemt å dekke på bord og sånn. Ja. Er det mer å si om denne jobben, da? Det er det sikkert. Men jeg synes vi har gitt en grei, et lite innsyn i hva som
rører seg på kompetanseenheten for kjønns- og seksualitetsmangfold ved Senter for likestilling på Universitetet i Agder. Og så kan vi kanskje avslutte med det. Ja. Ja. Ok, ha det bra. Ha det. Takk for at du lyttet til denne episoden. Om du vil høre mer, så følg oss i din foretrukne podcast-app. Skeiv Dagsorden produsert av Thea Litschi og Marianne Skretteberg Andersen ved Senter for likestilling på Universitetet i Agder. Du kan lese mer om vårt arbeid på www.uia.no/senterforlikestilling. Musikk er laget av Mathias Leander Olsen. Episodene er redigert av Marianne Skretteberg Andersen. Foto er tatt av Knut Knudsen Eigeland, og det visuelle er laget av kommunikasjonsavdelingen ved UiA.